Hei og velkommen til en ny episode av Menneskeverdig. I dag har vi storfint besøk, for jeg sitter her med Mari Storstein, som er dokumentarfilmskaper i Novemberfilm. Og du er aktuell med premiere i tv-serien Søsken på TV2 denne onsdagen. Først velkommen, Mari. Takk, takk. Og vi skal jo snart prate litt mer om selve serien, men først har vi egentlig lyst til å vite litt mer om deg. Hvor er det du kommer fra? Har du alltid visst at det var dokumentarfilmskaper du hadde lyst til å være? Nei, jeg kommer fra Oslo. Vokste opp i et gammelt trehus på Fagerborg med to eldre søsken da. Og jeg har egentlig helt fra jeg var liten hvert fall syntes at det har vært veldig gøy å fortelle historier på en eller annen måte. Om det å skrive eller ha jobbet litt med teater og gått på dramalinjen på videregående og sånne ting. Men så var det vel mer når jeg ble sånn 17-18 at jeg begynte å tenke på dokumentarfilm da. Hvertfall den der den lysten til å fortelle ting som alltid på en måte har vært der da. På forskjellige måter. Men nå er det dokumentarfilm da. For alle penger. Hva slags historie er det du har lyst til å fortelle? Nei, det som det i hvert fall har blitt til de siste årene er jo historier om mennesker man ikke alltid ser eller hører, eller som vi sett eller hørt, men som jeg mener har veldig, veldig viktige historier å fortelle. Så tematikk knyttet til liksom annerledeshet, utenforskap og sånne ting har liksom vært det som jeg har endt opp med å gjøre da, i hvert fall nå. Og serien dere har laget nå har jo virkelig klart å kombinere sterkt innhold med en god innpakning. Vi i Menneskeverd, vi fikk se de første tre episodene av totalt seks. Og jeg må jo si det i hvert fall personlig, at man sitter jo der nærmest med tårer i øya og gåshud omtrent fra intro på første episode til slutt. Så kan ikke du bare forklare kort for lytterne våre hva denne serien faktisk handler om? Søsken, det er en dokumentarserie i seks episoder, hvor vi da følger seks familier, hvor en i søskenflokken er pakket inn på en litt annen måte. Så vi følger da seks familier, hvor en av barna, eller ungdommene, har en eller annen form for utfordring i livet da, om det er en funksjonsnedsettelse eller en sykdom, eller det å plutselig få livet snudd på hodet, og hvordan det på en måte påvirker dynamikken i en familie, dynamikken i en søskenrelasjon. Og det på en måte min erfaring er med barn, er at, og barn og ungdom, er at de ofte er veldig mye smartere enn voksne, og er ofte mye mer reflekterte og ser mennesker før de ser alt det andre rundt da. Jeg opplever jo selv, jeg sitter jo i rullestol og har sittet i rullestol siden jeg var 1,5 år, så for meg er jo det helt vanlig. Og jeg opplever ofte at barn kan komme bort til meg og spørre, eller stille og se og være nysgjerrig, og skal, hvorfor sitter du der? Og så kommer moren eller faren bort og drar liksom barnet vekk og sier, nei, ikke se på damen. Ikke se på damen. Og da gjør man jo meg med en gang mye skummelere enn det jeg er da. Og jeg tror jo på en måte at så lenge det er rom for å spørre om ting, så får man jo også mulighet til å gi ordentlig svar. Så hvis et barn spør meg, hvorfor sitter du i rullestol, og så kan jeg forklare at nei, det er fordi at jeg har en muskelsykdom som gjør at jeg ikke har muskler i armer og ben, så ja, da må jeg sitte i rullestol. Så blir det plutselig, ja, det var ikke så spennende mer. Ja. Og det er på en måte så bra med barn da, for de spør og forventer svar. Så du ønsker liksom bare at de barna skal komme bort og spørre, uten at disse irriterende foreldrene kommer og drar dem vekk? Nei, de foreldrene kan holde seg unna, det var med å høre på. De har sikkert litt å lære de også. Det vi har erfart er på en måte at i hvert fall i flere av familiene så er jo søskene, eller de søskene som har en søster eller bror med en annerledeshet, veldig på en måte ansvarsfulle og er på en måte litt sånn mini-voksne. På en måte jeg glemmer ofte at de er så unge som de er. Av og til så har jeg gjort noen intervjuer med dem og bare snakket med dem og så bare tenker, du er 10 år, så tror jeg du er 20 år. Og også det at det er veldig sånn familier, det som også er ganske gjennomgående, er at det er veldig sånn raushet og åpenhet i familiene, og det har jeg på en måte erfaring fra selv, og det er jo ofte sånn når man har en funksjonsnedsettelse, for eksempel det å sitte i rullestol, da, så er det jo det at det er vanskelig å komme inn til alle
venner og overalt på grunn av dårlig tilrettelegging og sånne ting, at da har ofte vårt hjem vært et litt sånn åpent hjem. Og det merker jeg i de familiene vi også i, at det alltid venner på besøk og masse gøyere ting å gjøre. Mm. At hjemmet på en måte skal være et gøy sted å være, både for søskene, men også for venner. At det er raust og åpne hjem, da. Når du ser den serien her, og så ser du på de familiene, og det er jo på ingen måte et glansbilde, men allikevel, når du sitter og ser på de familiene, så er det liksom bare wow. For eksempel så har du disse brødrene, hvor du har Markus på 13 og Martin på 10. Og Markus, han liksom bare står opp for sin lillebror, som har både Down-syndrom og kreft, og bare gjør alt det han kan for at lille Martin skal ha det bra. Og til og med bruker en time hver eneste kveld for at han rett og slett bare skal få fred til å sove, og bare overøse broren sin virkelig med helt betingelsesløs kjærlighet, da. Selv om han fremdeles bare er et barn på 13 år, det flyr jo nesten en hus forbi etterhvert. Ja, det er jo, Markus og Martin er jo helt fantastiske. Det er jo også noe med det med annerledeshet, det der med Martin har jo, han har jo Downs i utgangspunktet, det er jo liksom, men det er familien helt vant til, for det er jo på en måte blitt normalt. Men så kommer jo på en måte kreften oppå alt, og det er jo det som på en måte er historien i serien til Martin og Markus, er jo det. Ikke så mye fokus på hvordan det er å ha en bror med Downs, men hvordan det er å ha en bror som har kreft. Og hvordan det er hele den prosessen om hvordan det kommer til å gå, og leve med en sånn frykt for at broren din kan bli enda dårligere, og i hvert fall dø. Det er jo på en måte noe ingen barn burde oppleve. Men man opplever veldig i de familiene en sånn enorm, eller jeg blir bare så imponert over mennesker, hvordan man klarer å på en måte i en sånn situasjon som man ikke selv kan skjønne hvordan folk klarer å være i. Og så klarer man på en måte å gjøre det til en hverdag, da. Og det at Markus da, som du sier, legger seg hver kveld med Martin, det viser jo også det at det er ikke bare et glansbilde. Det er masse utfordringer og masse som er vanskelig knyttet til det også å ha en søsken, eller en søster eller bror med en annerledeshet. Så vi ønsker jo på en måte ikke å kun vise solskinnshistorien, og dette er bare fryd og gammen, for det er det jo ikke. Men vise begge sidene da, av livet. Men det er jo også det som gjør det så sterkt, at du blir med på både opptur og nedtur, og i løpet av en episode så er du gjennom en liten berg- og dalbane av både gleder og sorger. Et annet av søskenparen er jo tvillingene Martine og Linnea, hvor Linnea har en slags muskelsykdom og sitter i rullestol, og bare Martine plutselig finner ut en dag at hun skal stå foran hele skolen, til tross for at hun egentlig har litt sceneskrekk og nærmest hyperventilerer når hun skal opp dit, bare fordi hun ønsker å fortelle til alle at søstre hennes, nei, hun har like høy verdi, og at de ikke minst må ta seg av henne og behandle henne som hun var akkurat som en av de andre. Ja, det er jo en av de situasjonene hvor man på en måte glemmer at Martine da var 10 år. Hvor man liksom tar det, hvor bakgrunnen er jo litt at Linnea har opplevd litt at ikke alle forstår hvorfor hun sitter i rullestol, og litt sånn utfordringer knyttet til det da, hvor da søsteren bestemmer seg for at hun skal gå fra klassen og fortelle at Linnea er like mye verdt da, som alle andre, og man skal ikke behandle henne annerledes. Og det er jo helt sånn ekstrem sånn kjærlighetserklæring da, tenker jeg, til søsteren. Men så går vi også da innom i andre episoder det der med søskenkrangel, at de er jo også som alle andre søsken som på en måte også har de der, kan jo på en måte irritere seg ekstremt over hverandre i det ene øyeblikket, for så bare i neste øyeblikk så er man helt avhengig av hverandre og elsker hverandre overalt på jord, da. Men det er det der som de søsken. Det er jo lov å være der, som det merker jeg med søster, og jeg har jo en store søster og en store bror. Jeg kan jo være kjempesur på dem og si masse stygt til dem, men ingen andre får gjøre det. Jeg kan si hva jeg vil om Silvi og Aksel og til dem hvis noen andre sier sånn at broren min eller søsteren min er teit, da kikker jo det der søsterinstinktet inn, da. At man kan snakke stygt selv, men ikke hvis noen andre gjør det, da er det ikke ok. Og det viser litt av denne kranglingen også, for når man sitter og kikker på disse solskinnshistoriene iblant, så kan du lure på, er det egentlig sånn der? Man kan nesten lure litt på hva som egentlig skjer når kameraene slår seg av. Nei, vi har vært her så mye. Vi har, ja, det er jo jeg og min kjæreste faktisk, Thomas, som har hatt regi og foto på serien.
Og det har vært veldig fint også, fordi det er på en måte det eneste vi har gjort de siste 2 årene. Så da har det vært veldig lett å bare pakke kamerabaggen og dra, hvis man plutselig får en telefon fra en av familien om at nå er det noe som skjer som dere burde filme. At man har på en måte hele disse 2 årene vært veldig tilgjengelig, da. Og også vært ekstremt mye hos mange av familiene for å få de øyeblikkene. Eller at de skal bli så lei av at vi er der nesten at man glemmer kamera, da. Så egentlig så er det veldig lite forskjell på kamera av og på. Nå aner jeg ikke hvordan det er når vi ikke er her, da, men jeg har fått hørt fra foreldrene at det er ganske likt. Ja. For det kommer virkelig sånn tett på. Altså, iblant så glemmer du nærmest at kamera er der. Du bare kjenner deg som en sånn flytende ski i en helt vanlig familiesituasjon. Du må jo ha veldig godt lag med mennesker som i det hele tatt får lov til å komme sånn her. Jeg håper det, da. Nei, men det handler jo om liksom tillit og det at vi hele veien... Det er jo noe veldig sånn... Det å filme barn er jo... stiller jo mange sånne etiske spørsmål, på en måte. Men det å alltid ha veldig god dialog med foreldre og med barna, hvorfor vi filmer, hva vi skal filme. De har fått sett gjennom alle episodene, og fått mulighet til å komme med innspill. Så det har på en måte alltid vært den tryggheten der for dem, at ingenting blir vist uten at de har sagt ja. Og så har det sikkert også litt, tror jeg i hvert fall for noen av dem, litt å si at jeg har en annerledeshet selv, og har på en måte erfaring. Det er ikke noen som kommer helt utenfra, og ikke vet noen ting om hva det vil si. Jeg har på en måte erfaring selv fra tematikken. Så det tror jeg også har hjulpet til å gjøre det mindre liksom skummelt. Så som du sier, du har også en annerledeshet, eller ja, pakket inn på en annen måte, som de sier så fint, fint i serien. Merker du at serien kanskje speiler litt av din egen barndom? Ja, og det er i hvert fall noen av de som har sett det, av søsken og familie og sånn, sier at det er jo noen likhetstrekk, at man kjenner jo igjen noe fra og selv. Hva sier du, Aksel, like omsorgsfulle for deg, for å si det sånn? Nei. Jo da. Nei, vi av og til kan jeg se på for eksempel ja, Linnea og Martine, da, som er jo, som vi snakket om i sted, med denne kjærligheten til hverandre. Så kan jeg tenke sånn, jeg er ikke like hyggelig mot dem, tenker jeg. Jeg må være mer hyggelig mot Silje og Aksel. Neida, vi er veldig hyggelige mot hverandre, vi også. Men vi gir hverandre ikke masse kjærlighetserklæringer hver dag. Men vi gjør det kanskje på andre måter. Ja. Broren min har også jobbet på serien. Han er produsent. For det er sikkert ganske vanskelig å la dette her bare bli en jobb, kan du si. Du blir vel antagelig litt revet med episodene. Har det vært mye smil og mye tårer i innspillingen? Altså, jeg er en veldig sånn emosjonell type selv. Så jeg blir jo veldig påvirket av alt man opplever. På godt og på vondt. Så det blir jo ikke en, det er jo ikke en sånn 9-4 jobb. Det er jo, de siste 2 årene har jo på en måte vært preget av kun søsken. Mm. Så det er ikke sånn at når man drar fra jobb, så er man ferdig. Så det er jo veldig mye moro, men også av og til selvfølgelig trist. Det å være med Martin, som har vært så syk i denne perioden, er jo utrolig kjempetrist. Å se Markus, hvordan liksom en så ung bror takler det å ha en lillebror som er så syk. Det er jo en utrolig trist tematikk. Så det er på en måte hele tiden det der å... Som vi også har tenkt når vi har jobbet med serien, da, at man kan... Vi kan ikke bare ha med de triste og vonde tingene, for det er det ingen som orker å se på. Det hadde jeg ikke orket selv i hvert fall. Så vi har alltid tenkt at vi må ha en sånn lett, tung struktur på en måte i hver episode, at vi må ha en overvekt av moro og glede og varme og litt mindre trist, da. Vi prøvde i starten å ha litt mer trist i noen episoder, og da ble alle bare helt utslitt. Ble for mye. Så, men det er jo også det å vise det at i en veldig tilsynelatende trist hverdag, så er jo hverdagen fortsatt der. Og livet må jo på en måte fortsette å gå videre, selv om noe er veldig tungt, og selv om man lever med en sånn frykt for at livet kan endres fra en dag til en annen, så er det en sånn enorm styrke man ser hos de foreldrene og de søskene vi har vært med, hvordan man klarer å på en måte opprettholde en
hverdag og et liv i en egentlig ganske dramatisk situasjon. Da. Mm. Og det er jo, tror jeg kan være fint for mange å, mange å se. Og litt sånn, som jeg tenker er sånn hovedmålet med, med serien, er jo nettopp det å ufarliggjøring, da. Ufarliggjøre det som er annerledes, og gjøre liksom det skille mellom oss og de andre forhåpentligvis litt mindre, da. Mm. Og da handler det jo om identifisering og bli kjent med og bli glad i disse menneskene. Og vise at... Altså, jeg er jo litt sånn motstander å bruke begrep som spesielle behov. For man snakker jo ofte om mennesker og om meg som et, en person med spesielle behov. Men mine behov er jo akkurat de samme som alle andres behov. Jeg har behov for å bli sett, å bli forstått, å bli elsket, å bli anerkjent, å bli, realisere meg selv. Og behov for å spise og drikke, alle de vanlige tingene. Behov for å ha det gøy, behov for å kunne bruke meg selv. Og de behovene er ikke noe spesielle. Men jeg trenger jo en spesiell tilrettelegging. Og spesielle eller nye andre verktøy for å få dekket mine behov, da. Og det tenker jeg er en så viktig skille, at disse barna er jo ikke nødvendigvis barn med spesielle behov, da man har behov som alle andre barn. Og så trenger man kanskje litt andre verktøy og litt andre virkemidler for å få dekket behovene sine, da. Og det er to forskjellige ting. Det kan du si. Uten å bli veldig personlig, så er jeg jo selv en autistisk bror. Ja. Som var 4 år eldre enn da jeg ble født, men jeg ble jo på en måte nesten storebror i en alder av 1 år. Og det ble en veldig annerledes oppvekst, naturligvis. Mm-hmm. Og iblant så spør på en måte moren min om skulle du ikke ønske at ting var annerledes, skulle du ikke ønske at jeg fikk en såkalt normal oppvekst? Men det er jo sånn når man vokser opp at du får gjerne bare en mulighet, altså, ja, men hvis man er fornøyd med oppveksten og alt, så har man liksom ikke opplevd så mange alternativ. Så ting blir gjerne annerledes, men man, vi mennesker er utrolig tilpasningsdyktige, så vi, vi lærer oss å sette pris på nærmest hvilken situasjon vi er i. Det er veldig sant. Og det ser man jo også veldig godt med, eller hos barn, da, hvor gode de er på det, å tilpasse seg. Og liksom, ja, som Martine sier, at hun er ikke annerledes, hun har bare pakket inn på en annen måte. Det var jo noe av det første hun sa når vi møtte det, eller filmet den for første gang, og da ble jeg bare sånn, åh, der har vi, det er det det handler om. Og det kommer fra en da 9-åring. Da tenkte jeg at dette kommer til å bli fint. Ja, sånn helt til slutt. Altså, i menneskeverd så er vi ganske bekymret for det som vi gjerne ofte kaller for sorteringssamfunnet. Altså, mens det er noen mennesker der ute som ser for seg dette perfekte samfunnet, hvor alle skal passe inn i en slags sånn A4-standard, så er vi veldig bekymret for det, hva som kan skje da, når vi nærmest implicit begynner å knytte menneskets verdi, ikke til bare det å være menneske, ikke til bare det å være, men til visse type egenskaper, til visse type funksjonsnivå eller nytteverdi. Denne serien kan jo anses som en slags sånn innlegg i den debatten som har pågått ganske heftig de siste par årene. Hva er dine tanker om det? Selv om serien Søsken ikke er en politisk, kritisk serie som skal ta noe sånn standpunkt om hva som er rett og galt, så er jo absolutt i arbeidet med serien, så har jeg tanker om sorteringssamfunnet hele veien. Mm. For jeg har vært veldig opptatt av den. Jeg er veldig opptatt av den. Ja, for de fleste partene av disse søskene skulle jo kanskje ikke eksistert i en ideell verden for den andre. Og det er det som har gjort meg veldig sånn rørt da, når jeg kan bli veldig sånn emosjonell, er når folk har sett noen episoder, hvor jeg har vist episodene til litt sånn test. Publikum på jobben og til folk som ikke har noe med på en måte annerledesfeltet å gjøre, da. Og de har sagt at barna mine har lyst til å bli, gå på skole med de barna, eller jeg fikk, åh, jeg vil ha de som mine barn, har noen sagt. Og da kan jeg bli sånn, det er jo, og det er de barna man rett og slett snakker om at man ikke skal sette til verden. Og det er utrolig trist. Og jeg tenker jo også at når man åpner opp for et sorteringssamfunn hvor alt og alle skal passe inn i denne bitte lille malen av hva som er normalt, så blir jo alt, har man liksom en bitte liten ting som avviker fra det, eller hvor skal grensen gå da? Og det er derfor vi også i episode 4 blir kjent med Hanna, som ikke dere har sett henne, dere har ikke møtt henne, men som har fått en annerledeshet i en alder av 14 år, hvor hun falt av hesten og blir lam. Mm.
Så man kan jo uansett hvor mye man skal sortere og fjerne barn med avvik, så kan man jo uansett aldri forsikre seg om et samfunn uten annerledes sett. For ting kan skje i løpet av livet. Det kan være ting som skjer ved fødsel, etter fødsel. Og det å på en måte vise at det å få et barn med Downs, eller det å få et barn med en muskelsykdom, er ikke nødvendigvis så ille som folk tror. Man hører jo ofte at det å sitte i rullestol, det må være en skjebne, være en døden. Det er sånne ting jeg har hørt. Og jeg sitter jo i rullestol og har gjort det hele livet, og synes at jeg lever et veldig, veldig fint liv. Jeg vil ikke bytte ut det livet jeg lever med et annet liv. Det ville jeg ikke gjort, og jeg tror jo at jeg får jo av og til spørsmål om hvis du kunne ha gått, ville du ha gått? Og da kan ikke jeg si ja. For jeg tror at veldig mye av det den jeg er jo, og det jeg gjør, er jo fordi jeg har den erfaringen jeg har. Jeg hadde for eksempel aldri laget, tror jeg, de filmene eller den serien jeg gjør nå, hvis jeg ikke hadde hatt en annerledes sett selv, da. Så for meg har det på en måte mer vært en styrke. Og jeg mener at man også må heller fokusere på det fine og unike ved hvert menneske, selv om man da er pakket inn på, på en litt annen måte. Da tror jeg egentlig det bare gjenstår å ønske tusen takk til deg, Mari, og så minne alle lytterne på dere at dere må huske premieren av Søsken på TV 2 til onsdag klokka 22, er det det? 22. Ja, så blir det kanskje liggende ute på TV 2 Sumo etterkant også. Og så går det i reprise på søndager klokken 19.00. Ja. Så da er det jo også fint å se det med barna sine. Ja, så da får du møte både Markus og Martin og Martine og Linnea og veldig mange andre sterke søskenpar. Så tusen takk for nå.